lærer meg en nødja mat å spille klaver på. Så får jeg prøve å tenke det opp, så at jeg kan vite om en måned om jeg gjør noe fremstil. Den alminnelige maten, det er bare, ok, greit, så er det. Man bruker det til det her. Her snakker jeg bare sånn om, ikke? Den nødja maten, han er det. Det är geil, men... Jag har lust, det är så.